tenkt å ha med den der store sekken. Den store sekken? Med vaderann og sånt. Åja, IKEA-baggen. jeg skal kle på meg først, og så skal jeg se om vi tar med den store sekken. Jeg har jo sekk her. Ja. Med brus og banan. Ja, da har man jo alt man trenger da. Brus, banan og vadere. Da vi på tur. Ja, men det var bra. Jeg tar og filmer litt, fordi nå har jeg fått meg en ny selfie-stang. Og det, da kan man endelig filme igjen. Vil du fortelle hva vi skal, eller, Pernille? Tur. Ja, skal på tur. Vi skal på fjelltur. Vi ute i Guds frie natur. Begge har vært og pisset utendørs. Og da vet du, da du på tur. Det er når du pisser utendørs. Jeg pisset der borte, i en bekk. Pernille pisset bak bilen. Vi skal finne... Vi kan pakke tingene og den store sekken fra IKEA. Og så kan vi fortelle hva vi skal finne etter det. Sånn. Den her skal jo liksom ha oss til å gå... Se på det her. Vi skal liksom ha oss til å gå ut på veien, og så opp der vi kjørte i sted. Det må jo finnes en vei herfra opp til. Ja, jeg driver jo ikke med... Altså, alle som kjenner meg, og alle som har sett litt på mine filmer, vet at jeg går jo ikke den veien som anbefales på en sånn dumt, med sånn teit kart. Det driter vi ganske godt i. Nå tar jeg med den store sekken her. Og så gjør vi... Det er det jeg liker så godt med deg, vet du. At du er for samme greie som meg når du kommer til å velge egen vei. Hvor sier kartet at vi skal gå? Ned sånn og følge veien. Hvor er det vi har lyst til å gå hen? Vi går her, ja. Og vi skal prøve å finne, eller vi skal finne, en... Elg. En elg. Vi har dratt et jævlig bra sted hvor vi har elg. Ja, men vi har vært her en gang før, og da så vi faktisk elg. Men vi skal prøve å finne en grotte som vi har vært i en gang før, og nå skal vi... I den igjen. Det er en igjen. Nå gjelder det å treffe. Hvis ikke blir det ekstra runde. Ah! Oi. Oi. Wow. Hæ? Nei, jeg fant masse hylser. Se. Oh. Oi, shit. Jeg vet ikke helt hva det er. Det ser ikke ut som gaupespor. Ikke gaupe? Nei, de er jo små, kanskje det er rev. At det er rev, ja. Ja. Det er mer sånn hundesize, ikke sant? Ja, ja. Men du vet at hvis vi hadde funnet gaupe, eller hvis man hadde funnet gaupe, og så sier folk sånn, så sier man at hvis altså, at man fant gaupe, og så sier sånn, å, jeg fant gaupe, ja. Og så sier man sånn, nei, det gjorde du ikke, og så, du skjønner? Nei. Skjønte du ikke det? Nei. Fordi gaupe, ja. Ser man den, ja. Så er det, må ikke si til noen. Okay. Fordi da kommer sånne fuckings trofé-jeger-assholes og skyter dem, ikke sant? Okay. Nei, for det jeg har sett på når folk har lagt ut på Facebook-grupper sånn, oi, se på viltkamera fra hytta, ja. Vi fant gaupe. Så sier alltid folk, alltid noen i kommentarfeltet, så sier sånn, nei, det gjorde du ikke. Og så hint, hint, slett bildet, ikke si noe om det. For da kommer, jeg hørte også, det var en som skrev det på Twitter, som ikke heter X, det heter Twitter. Så var det en som skrev at han hadde sett gaupespor da han var og gikk tur i skogen. Og så hadde han møtt på en annen turgåer. Og så sa han andre, nei, så sa han til han turgåeren, oi, du, se her. Jeg fant gaupespor her nettopp, og da hadde han turgåeren sagt, nei, det gjorde du ikke. Og det er fordi at man ikke skal si det til jegerne som kommer for å drepe gaupe. Hva er det for noe? Elgespor. Er det elg? Ja, det er en sånn kron. Er det? Det er elg her, det er svære elg. Se på de her sporene. Ellers er det noen som sitter der med veldig tynn rumpe. De må hoppe opp og rumpa bort. Ja.
Shit, er det elg? Ja. På vei til grotte, da. Jeg bare fortalte at vi var på vei til grotte. Og det her, shit, nå er vi i dyreriket, for her er det spor over. Oi, der også! Det er spor over. Er det rev? Det må jo være det. Det er jo sånn hundestørrelse. Ja. Det er kanskje kanin. Ja, det ser sånn ut. Det er kanin. Ja, det er rev også. Ja, der, ser du hvordan sporet blir der. Her ser du jo klørene. Det er klør foran. Ja. Jeg synes det er så jævlig fett at det er masse dyr som stuker rundt i skaven og ikke er en del av samfunnet. Du vet, sånn bikere og Hells Angels og sånn, de kaller seg for 1%, fordi de liksom ikke er en del av samfunnet eller noe sånn. Men egentlig, så det er jo ikke de som er det, for de er jo en del av samfunnet, for de sitter mye i fengsel og sånn. Du kan jo ikke bli mer avhengig og en del av samfunnet enn å sitte i fengsel. De som egentlig er 1%, det er dyr. De er ekte 1%-ere, for de gir i hvert fall faen. De kan ikke bruke smarttelefon engang, for de har klover. Hva er det her da? Skilt. 3 og 5 på den. Ja. 3 og 5. Jeg er 35, det er meg. Jeg er 35 år gammel gutt. Du er enig at vi skal den veien, ikke sant? Bare krysse, følge det sporet som går der, noen dyrespor. Ja, det ser jo ut som det er noe veiaktig. Det ser ut som det går en vei der, altså. Rett frem. Her liksom? Ja, ja. Det er veldig flott her, men det har vært enda finere hvis vi så elg. Det er den. Det er den? Hva er det den? En død liten edderkopp. Den er død? Nei, han lever! What? Jaså, skal vi putte deg på en busk? Vi kan putte deg på en busk. Kom, kom så. Der er vi. Nå skal vi redde deg. Og putte deg på... Det, ja. Du viste han på snøen? Nei, han er i busken. Han var i busken, i hvert fall litt. Oi, satan! Hva skjer her, da? Hva? Sånn. Jeg tror det var ikke en edderkopp, men en kamikaze-kopp. Han bare hoppet. Det er lov å bli litt desorientert. Når du våkner opp på morgenen og ser ut av spindelvevet, og så er det sol og ser skikkelig digg ut, liksom. Så hopper man, så stikker man ut på tur. Plutselig så står du der, da, i snøen. Og... Kommer plutselig en mygg? Eller? Kommer en mygg også? Jøye meg, det er den store fauna-dagen i dag, jo. Marihøne, edderkopp og mygg. Det er faktisk, det er noe å skrive hjemme om det. Nei, men! Det er elgebæsj. Wow! Jeg tenker ofte sånn at jeg synes konseptet som noen dyr holder på med å bæsje pellets, jeg kunne likt det egentlig. Ja, bæsje pellets. Jeg tror at grotten er rett rundt hjørnet nå, og så tror jeg at den egentlig går... Jeg mener å huske at den inngangen er under en vei, og jeg tror den er under den veien vi går på nå. Men det ser jo virkelig ut som en grotte, det der. Ja, det er det. Det er det. Men hvordan er det? Jeg tror det er... Vi kom derfra, vi. Var det der vi kom fra sist? Men før du går ned, la meg bare sjekke rundt hjørnet. Jeg mener at det er her borte, ass. Jeg hører hvertfall vannet. Skriv gjerne i kommentarfeltet om du kunne tenke deg å bæsje pellets. Jeg tror grotten er i hjørnet der, ja. Yeah! Fett! Oi da! Ja, så gitt. Skal du bade? Da vi var her sist, som var i fjor høst, så hadde vi ikke med oss støvler og vader og sånn. Og det gikk fint. Ganske langt inn. Den grotten går ganske langt inn. Men på et punkt så ble det veldig mye vann. Og da gikk det ikke lenger, uten at vi hadde blitt veldig våte. Men nå har vi med oss støvler og vadere, og banan. Og banan. Da gir vi et nytt forsøk nå. Sånn. Det er is der. Men jeg tror det skal gå bra. Hva er det her? Hva er hva? Oi, det er som en kaffepose. Hva? Den isen er jo egentlig akkurat der man går. Ja. Så vi har en liten utfordring med å komme oss ned der. Fordi veien ned går egentlig via det partiet. Men det partiet er jo blitt en liten isbre. Så vi må klatre.
Så har vi prøvd å rydde området her litt, så det skal bli lettere å klatre. Og mens vi holder på med det, så har du lagt merke til at det jeg trodde var en kaffepose som lå på siden her, noen søppel. Så at det kanskje egentlig er nok en bæsjeopplevelse på den lille turen vår. Ja. For du tror at det er... Jeg tror det er en stomipose. Ja, jeg tror også det er en stomipose med litt bajs og våtserviett. Det er jo kanskje litt... ikke et vondt ord om stomipose. Det er kanskje litt fucka å legge det igjen inn i en grotte. Ja, jeg enig i det. Ja. Drit i det, ja! Denne berget virker hvertfall ganske solid. Ja, det går fint, ja. Det er veldig bra. Du er flink, jo. Tilbake til stomipåsen. Da vet man at man er riktig vei. Ja! Nå ble jeg tilbake. At jeg ble tilbake, ja. Hvis det er lov å si. Vil du ha snacks? Mye å velge mellom. Paracet. Ibux. Kanskje Ibux. Eller batterier. Kanskje Paracet. Dårlig snacksbil. Mer Ibux. Og der også, det er sjukt mye Paracet og Ibux i det. Og så har du litt nesespray. Ja, det må man ha. Hæ? Håper vi ser bjørn. Du håper vi ser bjørn. Ja, da vi i skaven igjen. Pernille vil se bjørn. Men vi jo egentlig ikke her for å se bjørn. Vi jo egentlig for å prøve å finne flere grotter. Nå vi i det som kunne kalles å være Midt-Norges grottemekka. Det var noe jeg synes hørte skult ut å si. Greta. Greka. Vi i Midt-Norges grottemekka. Også kalt... Mulla Grekar. Mulla Grekar. Mulla Grekar. Ja, det veldig teit. Hæ, hva da? Hva da? Hva da? Er det bjørn? Hva da? Hva da? Hva da? Æsj! Å fy faen! Nei, men... Hva er det for en da? Har den vært der hele tiden? Nei, den kom nå. Det er som hopper, det er som hopper. Se en annen vei.
Gå, nei, jeg må vite at den går ut av bilen. Ja, ja. Gjør bare sånn. Du er livredd for edderkopp, men bjørn vil du se. Jeg hører hølet til og med. Hør. Fy faen, han gjennomvått, ass. Det er høl der. Oi, oi, oi. Fett. Yes.